Da er vi tilbake da, og nå er det film 3. Og da er det meg som heter Ingrid Vibe. Og meg som heter Sten Jonny Volstad. Og da er det sånn at da skal vi prøve å konkretisere det som vi har jobbet med i film 1 og i film 2. Og ta et konkret eksempel som vi tror vil hjelpe dere til å se det med strategihuset enda litt mer konkret, sånn at dere kan ta det i bruk selv. Og det vi skal gjøre da er jo, som jeg sa, også se på et konkret eksempel på et målbilde. Og så skal vi se på hvordan vi konkret bruker strategihuset. Og så skal vi se på fallgruva i strategiprosessen. Og rett og slett jobbe ut en sånn konkret gjøremålsliste for arbeid med strategi og strategihuset. Høres ut som en plan? Ja, det høres ut som en god plan. Ja. Jeg lurer på, Sten-Anne, om du bare sier litt gjennom hva er grunnen til at vi begynner med et målbilde når vi skal jobbe med strategi og strategihuset. Hva er det? Det er jo noe med at barnevernledere jobber i en veldig kompleks ledersituasjon. Og det å få litt sånn orden på hvor skal vi og hvordan skal vi komme dit, det gjør at du må ta litt sånn overblikk, litt sånn helikopterblikk på det du driver på med. Og så skiller vi jo her veldig ofte mellom mål og målbilde. Fordi at et mål, det er en ambisjon om å nå et mål. Mens et målbilde, det er en beskrivelse av situasjonen når vi har realisert målet. Sånn at det er en ganske konkret beskrivelse av den situasjonen som vi ønsker å oppnå innen et gitt tid. Og da har vi et eksempel her da, som en av tjenestene som vi har jobbet med har laget seg når de har jobbet med det her strategiprosessen ved bruk av strategihuset. Ja. Og det her målbildet her, det er ganske abstrakt. Altså dette her er det vi nesten vil kalle en visjon. Fordi at det er så generelt at det hjelper meg ikke noe særlig når jeg skal begynne som leder å gjøre noe for å realisere det. Jeg trenger hjelp til, jeg trenger modeller til å konkretisere det, sånn at dette her blir oversatt til handling. Men det er jo en veldig god visjon. Det er sånn at som et overordnet målbilde, så er det dette her noe som gir oss energi, og som gjør oss, og kanskje også medarbeiderne deres, lyst til å få delta i denne prosessen. Hvordan ville du ha konkretisert det da? Vi kan se på flere muligheter, men altså det her med å koble til ressurser for eksempel, og koble til kompetanse, det vil jo være en nødvendig del for at det her ikke skal bli bare et ønskebilde, men at vi skal begynne å tenke på rammene og de prosessene som vi er nødt til å gjøre noe med for å realisere bildet. For her har vi på neste bilde, da, så har vi prøvd å konkretisere det litt mer. Hva er det som jeg ber med det som står her da? Her står det jo at et fremavlent barnevernstjeneste innenfor gitte ressurser og rammer med kompetanse og kvalitetsutvikling som kommer familiene til gode. Mm. Det nærmer seg, eller? Det nærmer seg mye, og det som vi jobber mye med, det er jo det siste punktet med kommer familien til gode. Mm. Altså, det er veldig lett når vi begynner å jobbe med generelle prosesser innenfor ledelse, at vi på et vis glemmer den som skal være sluttbrukere, den som skal ha nå igjen for dere her. Så det med å begynne å sette seg inn i ja, hva er det som kommer familien til gode innenfor dere her, det vil hjelpe oss til å bli enda tydeligere når vi skal operasjonalisere det her fremoverlent barnevernledelse, eller barnevernstjeneste. Så du tenker at dette her er et målbilde som det går inn og bruker i stedet? Ja, dette her begynner å nærme seg noen ting. Fordi at når vi har dette her, så må vi begynne å diskutere, altså, hvis vi skal dele opp dette her i forskjellige prosesser, forskjellige strategier, for at dere skal være med oss og vise oss hvordan vi realiserer ulike mål og hovedmål, så begynner dette å nærme seg. Fordi at her ser jeg at hvis vi skal lykkes med dette, så må vi gjøre noe med hvordan ledelse og så videre og så videre. Så vi skal se på etterpå nå. Og så har vi jo strategihuset som vi snakket om i den filmen som heter film 2. Og da har vi også i det caset her fylt ut på en måte strategihuset. Og da ser vi jo helt øverst her da, så har vi jo den her visjonen, eller på en måte det her litt abstrakte målbildet der man sier at man ønsker å være en fremoverlent barnevernstjeneste. Mm. Og så er det jo mer over på mål her da. Ja, så ser vi jo at i forhold til det her
forsøket på konkretisering som vi så i sted, så har vi da sett for oss at her har vi fire hovedoppgaver som må ivaretas, eller fire hovedmål. Vi ønsker jo å få skapt det her fremoverlente barnevernstjenesten, men samtidig så er det noe at vi også må jobbe for at det skal skje innenfor de rammene og ressursene vi har. Og så er det tredje hovedmålet som vi synes når vi jobber innenfor et sånt fagområde som barnevern, det er jo kvaliteten på faget og kvalitetsutviklingen. Og da tenker jeg at hvis vi klarer oss å jobbe og lage noen sånne strategier opp imot alle de tre hovedmålene, så begynner vi å få mer innhold i denne visjonen. Så da ser vi, da har de laget seg tre hovedmål. Det første som dere ser i den gule linjen her, det første er at man skal være en fremoverlent barnevernstjeneste. Og man skal håndtere tjenesten på så godt som mulig innenfor gitte ressurser og rammer. Og så er jo det siste som en stendende sier, at man ønsker å ha kompetanse og kvalitetsutvikling som kommer familien til gode. Så det er på en måte fjelltoppen på en måte som tjenesten ønsker å gå mot. Men vi opplever jo sånn når vi er på hovedmål her, at det er ganske generelt. Mm. Sånn at når vi da går til neste nivå, neste etasje i huset, så ser vi jo hvordan da de ulike hovedstrategiene fortsatt er litt sånn generelle, men de hjelper oss til å bli enda mer konkret før vi lager den neste etasjen som ikke står her, men det er de ulike handlingsplanene som da koblet opp mot hver strategi. Så da var vi ferdige med å beskrive de her hovedmålene. Og som en Stein-Anne sier, så er det jo noe med at de fortsatt er på et abstrakt nivå. Og da er det de her strategiene som vi tenker er på en måte veien dit da. Som dere ser i de fem strategiene som er på en måte i andre etasje på en måte da, her. Og da er jo for det første så sier man jo at man ønsker å organisere tjenesten på en måte som er godt tilpasset ny lov da, ny oppvekstreform. Og så ønsker man jo som nummer to å utarbeide en plan for kontinuerlig bedring og internkontroll sammen med medarbeiderne. Og man ønsker også å arbeide tett på medarbeiderne og for å styrke deres innsikt i familiens forståelse av egen situasjon og familiens behov. Så har du de to siste sant, som går på å se sånn at alle ansatte i fremste rekke når det gjelder å se muligheter i forhold til DigiBarnevern. Og så ønsker man å jobbe tett med nettverk og ledere på alle nivåer i kommunen. Sånn at alle jobber mot barnevernstjenesten sitt målbilde. Synes de er på vei, eller? Ja, jeg synes at dette her er mye på vei. Og jeg synes dette her bildet også viser, som vi tegner nå, da, det viser hvorfor at dette strategiet er så viktig. Fordi at strategihuset hjelper ulike aktører til å få et overblikk på en helt annen måte enn ellers. Mm. Og når vi jobber jo som ledere med mange som ikke har noe særlig begrep om ledelse, og da er det jo mye av de her ordene som vi som ledere bruker, er ganske generelt og abstrakt, og oppleves kanskje også litt sånn innholdsløs og svadaktig. Og det å kunne vise frem dette her, det hjelper folk som ikke har organisasjon og ledelseskompetanse til å få et blikk på det at de tingene her som vi vet er viktige for ledelse, henger sammen også for de uten den som har den bakgrunnen på det. Så derfor er overblikket med dette her, og samlingen med dette her, det gir sånn ekstra trøkk på de prosessene som er nødt til å bli gjennomført etterpå. Da. Og så ser du jo som sagt sant, at du har det her grunnmuren, da, som vi tror er viktig, sant, at man har vært tydelig på hva er verdigrunnlaget. Og en lederplattform, eller på en måte, i hvert fall en tydeliggjøring av hva ledelse er, og at man både er opptatt av kultur og struktur. Ja. Og det vi ser, nesten alltid når vi bruker denne modellen, det er at det vekker sterke diskusjoner, viktige diskusjoner mellom de som deltar, når de skal på en måte prøve å lage de enkelte strategiene koblet til hovedmålene. Og der er det jo fordi at vi har begrenset antall strategier, så må du også begynne å tenke og diskutere og bli enig om prioriteringer. Sånn at det hjelper et ledermiljø da, eller et team til å bli tydeligere på hva er det vi må prioritere og hva er det vi ikke skal prioritere. Så også i selve beslutningsprosessene så hjelper det her strategihuset da, aktørene. Supert. Og så kommer vi over, for det høres jo på en måte lett og greit ut det her da. Men så vet vi jo på en måte at det er komplekst, og det er på en måte fallgruva. Hvis du på en måte skulle bare si noen ting om hva er det du har sett som har gjort dette veldig mange ganger, at noen ganger gjør så man må passe litt på i de prosessene der. Ja. Hvis vi da igjen tar utgangspunkt i neste bilde, som da er foretaksmodellen, så bruker vi den ofte til å sjekke ut
hvordan vil vi, når vi jobber med dette, ivareta de viktigste prosessene i foretaksmodellen. Og den største fallgruppen her, det er faktisk at vi enkelte ganger tar for gitt at vi mener det samme med hva et godt barnevern er. Altså, de ulike interessentene, de har ofte et felles mål om å få et godt barnevern, men hva som ligger i det, det er det stor variasjon i. Sånn at hvis ikke ledelsen da sjekker ut og har gode prosesser på det, sånn at vi helt konkret er enige om hva et godt barnevern er for oss, så blir det andre utfordringer senere i en sånn prosess. Og det er der med også å tenke det at vi tenker det samme med et mål, det er en stor fallgruppe i denne sammenhengen. Og derfor så må man jobbe med det, sånn at man på et helt konkret måte er enige om hva er et godt barnevern for oss. Og hva er et fremoverlent barnevern i denne sammenhengen? Og hvis den gjør det for raskt, fordi at den har det travelt med å begynne å jobbe med kultur, eller struktur, eller arbeidsprosesser, eller roller, så kommer den fort feil ut av den prosessen. Det neste viktige punktet her, det er jo det som vi kaller transformasjonssystemet, eller selve produksjonssystemet. Det er jo at hvis vi er enige om hva det her målet nå betyr, og at vi skal jobbe med de her ulike strategiene, så er det jo også viktig med å fordele oppgaver. Hvem gjør hva? Hvem har myndighet til å gjøre hva? Og hvem kan da ha den rollen og den rollen, sånn at vi får koordinert innsatsen til de ulike aktørene, sånn at vi kan få realisert planene. Sånn at det inni transformasjonssystemet her så ligger mye av det som noen kaller for aksjoner eller arbeidsprosesser som man da må realisere. Og alle de strategiene som vi har sett inn i strategihuset, de krever jo særegne tilrettelagte arbeidsprosesser som vi ulike aktørene skal delta inn i på bestemte tidspunkt. Så for de som kjenner Lean-systemet, for eksempel Lean-tenkning, de vet jo at nettopp å tilrettelegge de prosessene, sånn at de på en god måte realiserer de ulike strategiene, blir veldig viktig her. En annen fallgruppe når man jobber med strategi, det er jo ledelsessystemet og fullmaktene og autoriteten til ledelsessystemet. For det er jo, når man jobber med strategier, så jobber man med ganske tøffe ting, som har ganske store konsekvenser, både for ansatte sin måte å være på, og det også for bruk av ressurser. Og da kan det mange ganger hende at vi blir litt sånn usikre. Å ta strategiske beslutninger, terskelen for det kan være høy. Og da er det igjen, hvis vi skal gjøre det, så må ledelsessystemet ha en betydelig autoritet og fullmakt til å gjøre det. Men det skjer jo mange ganger også i barnevernet. Vi har barnevernledere som med begrenset handlingsrom eller autoritet blir satt til å gjøre noen ting som andre egentlig bestemmer mer over. Så hvordan sikrer vi oss når vi går i gang med sånne strategiprosesser at de som har et ansvar for oss å realisere målene eller realisere strategiene faktisk også har den tilstrekkelige legitimiteten og autoriteten til å gjennomføre det. Og så er det jo sånn at hvis vi ser på adferdssystemet her, så vet vi jo at den kulturen som er en virksomhet hvor mye like folk endring, hvor mye tenker vi fornyelse, og så videre. Det er klart at hvis vi i fredstid, altså til vanlig, jobber sånn at vi øker folks både mot, men også nysgjerrighet på ting og lyst til å forbedre, så vil det også i en sånn sammenheng, når vi skal realisere et sånt målbilde, bli mye enklere. Hvis vi har en kultur der folk er veldig konservative, eller veldig opptatt av at ting som det har gjort det før, det skal vi gjøre det videre, så er det også en trussel eller en fallgrube for realiseringen av målbildet. Veldig bra. Da er vi på en måte helt på slutten. Hvis vi skal si noen ting om helt konkret hva er det viktig å huske på, så tror vi for det første at det er lurt å ha satt seg inn i på en måte, hva er kjernen i hva en strategi er, og sette seg litt inn i hvordan man jobber, både med foretaksmodellen som vi har nevnt, og også strategihuset. Men så tror vi også at det er noe med å bruke nok tid på det her målbildet, og nok tid på de hovedmålene, og nok tid på strategiene, sånn at det er på en måte det mest sentrale for tjenesten som man jobber med. Men jeg glemmer det. Nei, det må i så fall være det at trening gjør mester. Ja. Fordi at dette her er det første 1.0-versjonen av dette her, kan være litt sånn krøkket og ta lang tid. Men når du i et miljø, eller et ledelsesmiljø, får inn denne tenkningen, så går disse prosessene mye raskere. Sånn at det
definitivt verktøy, både for bruken av foretaksmodellen, men også bruken av strategihuset, som vi kan bli mye, mye bedre på når vi trener på det. Super. Da tror jeg vi bare sier tusen takk for oss, og så lykke til. Lykke til. Ja. Så ses vi.